Jo, da jeg var ferdig på jobb klokka ett. Med klokka nå. Nå klokka kvart over to. Jeg ligger og venter i senga fordi at jeg skal bli henta av Shobin og Felix. Og så skal vi ture ut i Spydeberg. Det er et treningssenter der ute som Felix har trent på før. Tydeligvis ganske bra. Det er bra lys der òg, så Felix, det er bare å følge ham på Instagram. Jeg kommer til å legge Instagramen hans nede i kommentarfeltet. Jeg vet ikke om du ser det, men såret er gjengrodd. Det er ferdiggrodd, men det er ikke helt 100%. Så jeg skal se hvor mye jeg kan benke i dag, for jeg har lyst til å benke. Men jeg må bare se hvor tungt jeg tør å gå. Jeg har lyst til å benke i dag. Kjørte squats og deadlift i går, så har liksom lyst til å gønne litt benk òg, for å opprettholde styrken i benk, da. Nei, så jeg har det obligatoriske Big 100 sour cream. What do you mean by that? Nei, sour cream, han sier cookies and cream. Proteinfabrikken, spons meg. Og så to bananer. Kjappe carbs og protein før trening. Beste du kan få i det. Hva er det han gjør, mann? Riskake med honning liksom i bagen. Lager ikke pung. Med saltpiller. Salt. Gærne to, ass. Reine piller med salt. Smaker ikke så ille. Hæ? God pri. Ja, prien er faktisk god. Ærlig en PR, ass, faktisk. Faen, jeg har ikke benka på tre-fire uker. Eller ja, tre uker cirka på grunn av såret. Så det er derfor det står PR i tittelen. Yo!
et beist, ass. Hva gjør du her? Jo. I dag det mandag, faktisk. Den treningen som jeg trente med Felix og Shobina, som var på lørdag forrige uke. Eller den lørdagen som var nå. Så litt sånn sent klipp som kommer inn nå, men denne videoen kommer jo ikke ut på fredag denne uka her uansett, så det er ikke så veldig farlig. Men jeg ville liksom bare avslutte videoen her, på en måte. Nei, både shouta til Shobin og Felix for en fet workout og invitasjon til å bli med ut til Spydeberg. Og da liksom prøve ut en ny gym, fordi du trener jo på samme gymmen hver dag, og det er greit nok det. Og det gjør ingenting. Men det er litt kult å utforske litt og prøve ut nye ting, og kanskje du ser nye maskiner. Og der så var det jo liksom litt annerledes lys enn det der på den gymmen jeg trener på nå. Det er litt så kult å kunne se på en måte, for da ser du skygger og sånne ting litt bedre inne i gymmen, når du trener. Det var sånn du så ned på armen og bare, ah shit, når fikk jeg den veien her liksom. Oi, fokus. Nei, så det var veldig gøy. Så kommer jeg definitivt til å prøve det flere ganger, kjøre litt rundt og prøve litt forskjellige gyms. Så når du har lappen, så må du på en måte prøve å ta litt bruk og ta nytte av det. Det er bare å få med seg med folk, vet. Det er det som er vanskelig. Så shoutout til dem. Dere får si, skrive i kommentarer for hva dere synes om videoen, og hva jeg kan forbedre. Hvis ikke dere synes det var helt tip-top, 10 out of 10 class, så sier vi, takker vi for kaffen nå, og så snakkes vi mandag neste uke.